Hei og velkommen tilbake til vår fjerde og siste leksjon, samtale om hybride arbeidsplasser med Vigdis Austerheim. Vigdis, nå skal vi bruke 10 minutter på å leke rollespillet, hvor jeg er da en leder for en liten SMB, og jeg spør deg som min kloke konsulent og mentor, om hva gjør jeg for å måtte komme ut av denne her 2 års lange ørkenvandringen med usikkerhet, og nå har jeg lyst til å etablere en balansert hybrid arbeidskultur i dette lille selskapet mitt. Hvilke 2-3 råd ville du gitt meg som sånne startpunkter, startpekere? Jeg tror jeg hadde begynt med å avstemt oppfattelsen som teamet har, og avstemt den med din forventning av hvor dere er nå og hvor dere skal hen. Så det er det første, å avstemme først med deg selv. Hva tenker du er nå situasjonen, hvor dere er, og hvor er det du ønsker å gå, sånn at du har satt noen ord på det. Bare spørsmål. Ja. Tenker du strategi, eller tenker du... Nei, kultur, arbeidsteamet og kulturen for teamet. Så ikke strategisk retning, men tilbake til spørsmålet du hadde. Hvordan skal vi som team utvikle oss i en hybrid hverdag og komme sammen igjen? Så det er akkurat med den overskriften. La oss nå kalle overskriften. Jeg ville satt meg ned og tenkt på den problemstillingen. Hvor er jeg nå i forhold til teamet mitt? Og jeg som leder av teamet? Og hvor er det jeg ønsker at vi går? Sånn at jeg hadde fått puttet noen punkter på det selv, med litt nå-situasjon og hvor vi ønsker oss. Og så hadde jeg avstemt det med teamet. Da hadde jeg brukt Miro, vet du, som jeg nevnte tidligere. Så hadde jeg bedt alle tenke i forkant, før vi hadde en liten workshop digitalt eller hybrid, og sagt... at alle måtte tenke på akkurat de 2 spørsmålene. Hvor er vi nå som team? Hvor ønsker vi å gå hen som team? Hvor er det vi kan bli bedre, rett og slett, i samspillet vårt? Og så hadde jeg kalt en samspillsworkshop, begynt med det. Og så hadde jeg brukt veldig lite tid på nå-situasjonen. Veldig, veldig lite. Men jeg hadde sjekket da, for på seg selv kjenner man ingen andre. Ikke sant? Så jeg hadde fått inn nå-situasjonen, avstemt det. Og så hadde jeg brukt all tiden på hvor kan vi gå hen, hvor skal vi gå hen. Og da hadde jeg jo jobbet veldig med hvorfor er dette viktig for oss? Hva er det vi er her for? Hva er det vi skal oppnå og tilføre som team og som selskap? Så fordi at jeg synes vi har gått litt langt med individet først. Jeg tenker du er ansatt for å bidra til noe. Du er ansatt for å skape et resultat. Så jeg hadde satt veldig tydelig ramme og retning på det først. Dette er dit vi skal. Dette er føringen. Dette er det vi skal ha som ramme før vi går til team og individ. Så det hadde jeg vel laget en litt sånn retning på. Og så er det akkurat det, så hva skal til da? Hvordan skal vi jobbe sammen? Hva er da kanskje nå situasjonen kommet opp akkurat sånn som du sa? Vi jobber. Vi møtes ikke. Da hadde jeg diskutert hvilke møteplasser skal vi ha? Hva tror vi fungerer nå fremover med de erfaringene vi har med oss fra denne perioden? Trenger vi å møtes fysisk fordi at alle tenker at det er smart? Det er ikke gitt at du skal ha noe dårlig samvittighet for det eller tenke det, så lenge folk føler en tilhørighet, en identitet og en stolthet og alle de følelsene jeg sa, husker du når jeg snakket om bildet av et godt team? Fordi at det er den sjekken du må gjøre. Du har kanskje dårlig samvittighet for noe du kanskje ikke trenger å ha dårlig samvittighet for som en leder. Og det er jo viktig å finne ut av, og det kan man jo gjøre på flere måter. Men jeg ville i hvert fall avstemt, er det noe behov for å ses mer? Og det du sa så fint innledningsvis, eller i en pause her, var folk jobber helst hjemme. Men du vet, og vi vet, og forskning underbygger, at vi faktisk trengs å møtes for å bygge lojalitet og identitet. Og det er jeg helt enig i.
Så jeg hadde fasilitert og lagt opp til at vi gjorde det og møttes med noen intervall, men kanskje ikke på den gamle måten å gjøre det. Jeg hadde kastet fram I teamet og hatt en brainstorming på hvor skal vi møtes, når skal vi møtes, men ikke diskutert om vi skal møtes. Det hadde blitt føringen I forventningen fra meg som leder. Så det mer å finne formen på det og gjort det jeg kaller evaluert. Jeg elsker ordet evaluering, så det ville jeg tilført deg og sagt at evaluer litt etter en stund, ikke sant? Du møtes kanskje felles lunsj, møtes på et felles sted, du møtes kanskje I nærområdet til en eller annen og liksom tar lunsj det den der hvor medarbeideren bor, de hoster den lunsjen, og alle drar dit, ikke sant, en gang I måneden, ja, da blir du mer kjent I området folk bor, dere går en walk and talk der, får frisk luft, får bevegelse, løser problemer, altså dere har med mobilen, det bare jobbe det underveis, det ikke noe problem, dere får trim, får fysisk bevegelse, får luft, blir kjent, ser hverandre, bygger lojalitet, så tenke nytt om møteplasser og ha den diskusjonen. Så hva tenker du om det jeg har sagt så langt? Nei, jeg synes det høres veldig spennende ut. Jeg tenker at litt sånn utifra startup-situasjon, så du alltid på sånn knivsegg da, I forhold til om du overlever og alltid mer som skal gjøres og sånn, så jeg merker at vi fokuserer så forferdelig mye på leveranser og kunder og salg og vekst og alt det der, så jeg en leder som jeg tror nedprioriterer litt grann det relasjonelle, men over lang tid så har det kostnader, ikke sant? Fordi jeg tror akkurat det der spørsmålet med hva skal folk, hvordan føler de at de bidrar og ser de det store bildet og sin rolle I det, det tror jeg må skje gjennom en sånn inspirerende og inkluderende måte å være på da og lede. Og så synes jeg det veldig mye vanskeligere når det digitale gjør at du overfokuserer på det som skal gjøres I stedet for å gjøre det sammen. Så det å refokusere på det der, hvordan gjør vi, det gøy å levere det som et team. Ja. Det tror jeg en veldig viktig del av denne rebalanseringen for oss og mange andre, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Så kan du jo kanskje også tenke litt annerledes her på at du setter opp makkerpar, ikke sant? Kan det være en måte å jobbe på? At man ikke jobber så individuelt hele tiden, men at du gir oppgaver hvor to og to skal løse de. Det bygger jo veldig lojalitet og veldig, kan være en veldig god måte å jobbe på. Det vil si at ikke sant, de avtaler at de jobber sammen den dagen, og da møtes de om morgen på en digital kaffe, snakker litt om hva de skal gjøre, de fordeler kanskje litt oppgaver, og så sier de at, vet du hva, da tar I dag, siden vi et makkerpar, så det vi som har digital lunsj sammen. Og så blir det en greie. Alle jobber effektivt, men de får ladepausen, ikke sant, som gjør at det bygges relasjoner. Da det ikke lov å prate jobb. Ikke sant? Da skal du prate alt annet enn jobb. Det kan være den eneste føringen. Og så det kanskje sånne enkle grep som gjør at de går tilbake og jobber 10 ganger mer effektivt enn de har etterpå. Ja. Fordi du har ivaretatt noe de allerede skal gjøre. Og så synes jeg det vi går glipp av nå, det egentlig den muligheten til å lære litt mer om hverandre, og det eksempelet ditt med bildet fikk meg til å tenke på at kanskje det kunne være sånn at alle tok med seg et bilde I løpet av, og så har man en sånn samkjøringsgreie hvor første 10 minutter brukes på å gå gjennom bildet. Ja, vet du hva du kan gjøre som enda enklere? Det å bruke teknologien. Altså, bytt bakgrunnsbilde på skjermen din. Nytt bakgrunnsbilde, et bakgrunnsbilde på hvert ukesmøte. Ikke sant? Da skal du ha en ny bakgrunn. Og den bakgrunnen skal fortelle noe om deg. Ikke sant? På hva du gjør utenom jobb. Da hadde jo jeg tatt kajakken, ikke sant, og fjorden. Du hadde, jeg vet ikke hva du hadde, kanskje du hadde tatt ungene, du hadde vært på tur, så de faktisk ville sett de barna dine, ikke sant? Ja. Og bare det så lavterskel. For hvis jeg skulle hatt med meg et bilde, jeg tror ikke jeg hadde hatt tid å gjort det, men det tar meg 2 sekunder å hente opp et bakgrunnsbilde. Ja. Ja. Nei, jeg tror det veldig interessant, og det tror jeg gjør at vi putter menneskene tilbake I ligningen, og ikke, vi har bare blitt funksjoner for hverandre.
Ja. Og jeg tror det der denne her psykiske helsa kommer inn igjen, fordi det litt der jeg har lyst til å kanskje få deg helt avslutningsvis, for jeg synes vi har vært kjempeeffektive, men så har vi på en måte ignorert litt at alle egentlig ganske slitne og grumpy. Ja. Ja. Da holder det ikke lenge, Silje. Da blir de sykemeldte. Du har mange unge. Da finner de seg et annet sted å jobbe. Mm. Fordi at hvis jeg en funksjon og en rolle, og jeg ikke får tid til å leke, hvis du skjønner meg, får tid til å være sosial, det bare fag og leveranser, da det veldig lett å bytte arbeidsplass, samme om du verdens kuleste leder og verdens kuleste firma, og jeg får lært så mye. Så det noe der med at det må vi ta og håndtere. Jeg ringte telefonen min av alle tingene. Beklager. Men, siste spørsmål, Vigdis. I denne tilbakegangen til det hybride, altså noen store arbeidsgivere sier at nå skal det være 2 dager på kontoret, 3 dager på kontoret og så videre. Vi har et kontor, men den blir ikke brukt 1 dag i uka engang. Altså folk sitter nå helst hjemme og på kafé. Har du noe på en måte kjøreregeltips der? Altså for at ikke det skal bli bare anarki da? Ja, hvis jeg hadde hatt en kontorplass, så hadde jeg brukt den. Altså jeg tror jo at unge, jeg må jo ærlig innrømme at jeg tror flere unge enn oss som har vært med en stund har behov for å komme inn på et kontor. Og det handler jo litt om det kollegiale, for så blir det bare jobb. Ikke sant? Og de jobber. Altså, du har så samvittighetsfulle folk som jobber for deg, det at de jobber hele tiden. De flinke, dyktige, vil levere. Så det å tillate tid til small talk, det å tillate tid til en kaffe, tillate seg tid til en pause og være sosial sammen, det øker produktiviteten, og det vet vi, og det forsket så mye på. Så jeg ville beholdt kontoret for å være en sosial samlingsarena, og sagt at vi skal inn dit alle sammen, i hvert fall en faste dag, da, hvor alle møtes på et gitt tidspunkt, og da hadde jeg møtt opp deg først og fremst. Da kan ikke du velge det bort. Da du den viktigste personen som der og slapper av og viser at, vet du hva, jeg tar lunsj. Ja. Glem alle andre leveranser nå. Nå nyter jeg lunsj med dere, kjære medarbeidere. Jeg så glad for at dere en del av teamet mitt. Og ikke glem den siste der, anerkjennelse. Altså, jeg bruker 2 artefakter. Nå kan jo du se det, Silje, så skal jeg forklare det for de andre. Jeg bruker dette artefakten her. Det digitalt. Mm. Du ser det tredimensionalt lite hjerte her. Det sånn stresshjerte egentlig, da, som jeg har fått en gang. Som jeg har beholdt, fordi at jeg viser fram til folk at det betyr noe for meg. Ikke sant? Og det er utrolig viktig å vite at det er viktig at jeg der og bidrar. Det sier vi ikke nok, men jeg vil føle at jeg gjør en god jobb og blir verdsatt. Og det andre dette. Det et gullegg, ser du det? Ja, gullegg til og med. Og disse 2 artefaktene har jeg på pulten min på hjemmekontoret for å minne meg om 2 ting. Det ene å verdsette de jeg snakker med, at de tar seg tiden til å jobbe med meg, og at jeg får levere til de, og så videre og så videre. Og det andre å lete etter gullet. Ikke sant? Lete etter hva det den andre har av egenskaper og styrker? Hva det den andre tilfører? Og når jeg har det nysgjerrighetsperspektivet, ikke bare coacher og veileder, men lytter nysgjerrig andre veien og tenker, ja, hva tenker du? Hvordan har du lyst til å løse det? Og lener meg litt tilbake og lar de få lov til å ta den tiden, ja, så trenger jeg ikke veilede så mye mer. Mm. Så det av og til at vi forter oss så fort fram at vi glemmer å ta og plukke opp sykkelen for å komme raskere fram. Og det en påminnelse til meg. Så hos deg så hadde jeg tenkt på, hva kan være min artefakt som Silje, topplederen av LearnTech? Hva kan være det som minner meg om at jeg skal ta og slappe av litt? Jeg skal, kanskje det er denne jeg har, ikke sant? Jeg skal bry meg om folkene. Jeg har en dropsboks hvor det formes som et hjerte, og så står det, så er det sånn hjertet på, heart today keeps the doctor away, ikke sant? Du kan jo tenke, du er jo nesten så du skal ha den. Ikke sant? Litt tid med teamet mitt hver dag. Jeg tror jeg skal bry meg litt om mine pauser også. Ja, og pausene dine. Ja. Den gull. Da har du høres som du har 2 ting da, utifra denne. Ja. Hva tenker du? Jeg synes det høres veldig spennende ut. Og så synes jeg at
I teorien så jeg 100% enig, men det har vært langt ganske lenge, ikke sant? Ja. Og så blir du bitt av det der ansvaret, ok, men hvis ikke jeg leverer den søknaden, jobber enda en natt med et eller annet, så vet jeg ikke hvordan det går neste måned. Og jeg tror at det er også en innsikt der, at det å være gründer med et stort team er kanskje ikke noe du gjør når du er en dame på 50 med 4 barn i hjemmen. Men, jeg skal jo utfordre deg på det. Så jeg var jo medeier og gründer I et selskap med 5 og hadde 3 barn, små barn, hjemme. Det gikk fint det. Og jeg jobbet ikke døgnet rundt. Jeg jobbet mye, altså. Jeg hadde nattskift og alt mulig rart. Jeg akkurat sånn som du gjør. Men jeg hadde disse slottene mine I kalenderen som jeg brukte tid på og fylte på min egen kalender. Men jeg brukte mye tid på å skjønne hvordan jeg kunne jobbe annerledes. Jeg la virkelig investering I å skjønne hvordan jeg kunne klare å kombinere ting på nye måter. Og så bestemte jeg meg. Den siste må du plukke opp, tror jeg. Ja. Nei, det ikke bare... Jeg tror det skjer noe veldig spennende der, fordi jeg har også innsett at du kan ikke lede alene. Og det å finne noen veldig flinke medledere med litt erfaring og litt tyngde, egentlig ikke helt nødvendig. Og det å balansere teamet på erfaringsnivå, også helt nødvendig. Jeg tror ikke man kan være både produkt og leder og ekstern brand og alt mulig annet samtidig. Nej, det är fryktligt. Det är ju en fas och så vite när du ska klara och ha kanske ha rum för att hämta in någon till att ta någon av rollerna. Så tid och sted, klart. Apropå det digitala så har jag hört dig si Vigdis att det kulturella är otroligt viktigt. Og at det vi bør gjøre å kanskje I fellesskap diskutere hvordan ønsker vi å ha det I en hybrid fremtid, og at vi må huske at tiden til å sette opp disse rammene nå. Ja, det en unik mulighet, ikke la den gå glipp av den. Og så setter du en tydelig, finn noe for dere felles som team, som minner dere om, det dere blir enige om, ikke sant? Denne artefakten som blir en synlig atferdsdytter. Hvis ikke, så gjør du akkurat som du har gjort før. Ja, ikke sant. Ja. Ja. Så du må investere I noe som forteller deg hva du har blitt enige om. Så du blir ansvarlig gjort. Det kan være en ekstern enn det. Det kan være at jeg må hente og inn og sjekke hos deg, vet du, på en kaffe om noen måneder. jeg tror det høres veldig, veldig spennende ut, og det hadde vært egentlig veldig spennende å følge opp denne samtalen. Ja. Om et halvt år, og se hvor mange det som faktisk har kommet lenger med å tenke godt rundt det hybride I deres unike setting. Bra. Veldig bra. Vigdis, tusen takk for 4 veldig lærerike og inspirerende samtaler om hybrid arbeidsplass gjort på en riktig kulturelt norsk måte. Takk skal du ha.